Øving 7, oppgave 2a. Da skal vi regne ut sannsynligheten x lik 2, og slik taster vi inn det på kalkis. Da må vi taste inn dette uttrykket, så det er to størrelser vi trenger. Det er fakultet, utropstegn, og eksponensialfunksjonen e. To fakultet, det er det samme som 1 gange 2. Andre ord, det er 2. Men vi kan likevel sette det inn slik at vi finner fakultet, bare for å finne fakultet på kalkisen. Og 1 finner vi også på kalkis. Så la oss prøve. 1,5 opphøyd i 2. Vi kan altså skrive det på denne måten her. Hvis vi bare deleter, så kan vi bruke opphøyd i den og skrive 2. Og deretter så tar vi delt på 2 fakultet. Ja, men det er 2 fakultet, og da må vi gå på option og på statistikk. Nei, må vi ikke gå på menu, må vi gå. Nei, vi må gå på option, og så går vi et hakk videre til probability, og der er fakulteten. X-fakultet. Da får vi det utropstegnet. Og så skal vi her gange med e, og eksponensialfunksjonen finner vi der, som er altså shift e, sånn som det her, minus 1,5, minus 1,5. Og så tar vi execute, altså er lik, og da får vi 0,25, 10, når vi tar med 3 desimaler. 0,25, 10.